Hva har du med deg da, Kittelsen? Jo, i dag så har jeg med meg bassen min. Jeg vet jo ikke at det er min, men jeg låner den. Det virker som du har det inne, da. Og da skal vi se. Jeg kommer litt nærmest ved høna, tror jeg, for jeg tok ikke med noen forsterker. Nå. Men, Gaute, kan du fortelle Grenland hva du mente at dette her var? Ja, dette er jo, det er jo strengt tatt en gitar. Jo, men du mente at dette her var en gitar når jeg først dro den opp i dag. Ja, det ser jo ut som en gitar. Den har fire strenger. 1, 2, 3, 4. De er litt tjukkere enn vanlig. Mm. Det betyr også at det er en bass. Ja. Som jeg ikke kan spille på. Det er sant. Det er det jeg ønsker jeg kunne. Men du får jo også den ståbass, vet du. Hva heter det da, Gaute? Kontra. Det er kontrabass. Ok, men fin hammeting, var det ikke det? Nydelig.